Nei, det var fint å være tilbake. Det var kjedelig å tape selvfølgelig, men det var godt å være tilbake i Kristiansand igjen her på Sør-Arena. Kan du se deg her tilbake for godt? Det er vanskelig å si. Jeg har hatt noen fantastiske år her tidligere, og skal bosette meg i Kristiansand etter hvert uansett, så får vi se når det blir. Du har 2 år igjen av kontrakten med Vålerenga. Hva tenkte du etter det? Er det mulig du vil hit? Det er mulig å si. Jeg kan ikke tenke så langt frem. Jeg må prøve å prestere best mulig der til enhver tid, og akkurat nå er jeg i Vålerenga og trives veldig godt der. Men følelser for gamle klubben, de har du fortsatt? Ja, selvfølgelig. Jeg følger med på kampene og synes det er gøy når de gjør det bra, og ønsker de alt bra. Så jeg synes det er gøy at de har hatt en god sesong.